Hva er dette? Hva er dette for noe egentlig? Fra nye TV 2. Vi tenkte å spørre om... Ja, riktig. Så, nå, det var jo en glede å... En glede å få dem i tale, da. Tullebil Venkevinkel. Ja, vil vi gjerne høre, hva er den vanskeligste rollen de har spilt? Gud, det var et vanskelig spørsmål. Ja. Jeg tror jeg får si Heidi Gabler. Jaha, som de spilte i sin tid på Nationaltheatret. Hedda Gabler, kanskje det heter. Hedda Gabler. Hedda Gabler. Hedda Gabler. Det var vel noe der. Ja, riktig. Som de spilte på Nationaltheatret i 48, var det. 48, så er det så meget tid etter meg da. Herregud, det er vel mye pudding. Mye hva? Det er pugging, mener jeg. Hvordan, jo, jeg skal forklare. I den rollen så sier jeg nemlig hele 13.244 ord. Så mange. Så mange. Nora i et dukkehjem, det er også en festlig rolle å få, men hun har 103 ord mindre enn Hedda Gabler. Ja. Og det er inntrykk at folk flest ikke tenker seg ærlig over når de går på teater. Det er vel ikke det de tenker mest på, kanskje. Nei. Nora også, der var også strålende rolle. Kan det være sånn å holde den pinnen stille mens vi snakker om, så jeg slipper å stå sånn under hele intervjuet? Mor Åse var også en festlig rolle, men herregud, da var det mange pauser. Jeg tror det var borte i 62 ganske lange pauser, og så var det en helt kort, så vidt jeg husker. Ligger et stykke tilbake til inn til søren litt. Ja, her går vi inn i nå. Hvor mange ord måtte de si da de gjestespilte i Kjøben? Nå må jeg få stanse dem litt. Nå må ikke de tro at det kun dreier seg om et x antall ord som også er strø omkring seg med i hytt og pine. Ikke det? Nei. Det er minst like viktig å få dem i riktig rekkefølge. Ja, jeg ville tro det. Ja, og som min regissør, hva er de driver og fikler meg bare på ryggen min hele tiden? Min regissør pleide å si, han pleide nemlig å si, nå kan du dem uten at alle sammen skatten min sammen, gjør det bare om å gjøre at du sier dem i riktig rekkefølge. Ja, ordene, ja. Ordene, ja. Men når pleier han som regel å si dette da? Dagen efter premieren. Efter premieren. Jo, men når de da skaper en rollefigur på scenen, hva kan de gjøre for å få det hele mer spennende? Ja, jeg har et knep som jeg bruker ofte, og jeg sier ett ord litt høyere enn et annet. Jeg skal demonstrere for dem, jeg tar det fra Hamlet. Det er ikke så farlig. Hero, livre, nøye, gjør ei. Det er de sikkert hørt mange av det før, ikke sant? Og man kan gjøre det på mange forskjellige måter, men man kan også gjøre det slik. Hero, livre, nøye, gjør ei. Så kan man gjøre Perdo, livre, nøye, gjør ei. Så kan man gjøre Per, du lever meg å gjøre! Du beklager som egentlig at jeg antik at de sto der. Sto der på den siden. Nei, hvem kunne vel vite det? Nei, riktig. Men andre ting er vel også viktig. Jeg tenker på ting som ansiktsuttrykk og mimikk og den slags. Mimikk også, det er veldig viktig. Jeg tenker sikkert på glede og sorg og sånne ting. Det er enkle ting, da. Enkle, ja. Ja, hva er det vanskelig, synes du? Frukt. Nei, frykt, men det er frilang. Frykt, frykt! Frykt er vanskelig. Hvorfor det? Jo, jeg skal fortelle om en ting, for de forstår at jeg har aldri fått ordentlig til. For de hadde så smale lepper. Det var rett etter krigen, dette her. Så det var jo, vi hadde ikke spist skikkelig på mange år, og hang og slag på alle. Det var dårlig utsikt. Så hver gang jeg prøvde meg på dette med frykt, så så jeg helt rasende ut. Så var det ingen som likte det der. Hvordan så det ut da? Hva gjorde de da? Jeg husker, så det er så mange år siden. Få se. Hva var det sånn? Helt enkelt. Ja, altså, det var frykt, altså. Ja, det var det. Andre ting som var vanskelig, da? Ja, jalousi. Å ja, hva gjorde de da? Ja, nei, det gjelder liksom å finne på noe, da. Så da husker jeg, da gjorde jeg nemlig sånn. Ja. Det blir jo noe av det samme, faktisk. Ja, jo. Det blir faktisk helt clean likt. Ja. Da takker vi hjertelig. Det er en strålende stund her, det må jeg virkelig si, å stå her og kose meg med dem. Men nå må jeg faktisk... Da er klokken mitt over 11, ikke sant? Jeg må bare se å komme og gå litt for å stå hjem og hjem. Jeg skal ha et lite nervesammenbrudd nå kvart over.